starter her. Det andre innslaget på kulturskolen. Her sitter Anne Sigrid Stokke, da, som de kanskje så på TV-en her, som representerte Nord-Trøndelag. Skogn barne- og ungdomsskole. Hun skal spille et stykke av en komponist som heter Erik Satie, Gnossien nummer 3. En komponist som, ja, han døde for 90 år siden, 1925 gikk han bort, så det var et moderne stykke han skrev den gangen. Eller før han døde, tydeligvis. Vær så god. Møterommet ved siden av kommunestyrelsen, der vi skal ha offisiell åpning av mot rommet.